Takk skal for start i dagens løp. Vi venter altså på neste førerut. Det Thomas Lundblad. Kjører for Kvarnar Telemark, Thomas, bosatt på Nesodden. Og kjører bilen Devil X. Men de har store ting rundt seg, disse førerne, og flinke mekanikere, så de aller fleste bilene er klare til neste bane, selv om uheldet skulle være ute. Vi venter altså på neste fører, det Thomas. Tommy Løsenøya, han ligger foran Roar Johansen, han ligger på!
faktisk ut som det tekniske problemer på. Velter man her, så ruller man til bånd. Og så stopper det også. For... Og det har det også fått tatt litt med i år.
Vi ser at han kjører over en av portene, og det er litt fratrekk på det, ikke mye. Spørsmålet er om han kommer seg til mål, og da vil han ha tatt press på de som står igjen på startstreken, og tatt verdifulle poeng fra de andre. Kan ikke kjøre helt på kjøpet her, så kan bruke røde. Han er stående i denne porten, det er helt uvesentlig, han har allerede brutt. Så det blir ingen god fortsettelse for Roar Johansen heller. Spørsmålet er om han gir seg.
bare nå på USA i det færre. Det var et kort løp han hadde. Helt.
modified, så det Roger Fossen. Så la oss håpe det ikke er noe alvorlig. Og spørsmålet om man må gi seg der, Roland. Men det ikke over på det, han skal opp igjen. Eneste bil opp også i barnetur, og nå ser på venstre hos her. Her er den gjennom mål på vår, for å holde sin ledelse. Da er det jo veldig pent og rolig ut mot første punkt. Så gir han litt grann gas, og så feiler han i bilen, og da er det over Arne Johansen. Og voldsomt med nedkjøringen her også. Da det bare var oppfurt igjen for Arne og Leifut. Og uansett hva de neste gjør, så har Arne hundret ut. Sin rette. Så han er første bil igjennom. Det er det som er det.
noen tid ikke fungerer som det skal på eget Torland. Enkelt på papen av voldsomt hel, og der står han det. Han gjør en liten feil igjen. Men her vil han garantert forsøke seg en gang til. Det så så lett ut, og så går han et tiendel for mye av på gassen, og så står han. Spørsmålet er om han klarer å ta seg opp igjen nå. Det er banemann som han ikke kommer seg opp, men nå går det veldig enkelt til toppen på Trøndelen. Han er på ingen måte ferdig. Neste spurt er like tøtt og vanskelig. Og på vegen får han sette opp bilen, og så gir han gass. Og så får han også gjennom den, og da er det bare målspurt igjen. Og Trøndelen er med. Tor Egil Thorman er med i sin bil, Øyvind Betty. Det ble en poeng på takkene for Trøndelen. Men du og du, han svarer nå i gang til Trøndelen, som hopper inn i mål. Han er på ingen måte ferdig.
Og gjennom lett som ingenting for Espen Grønning. Utøveren i Norge som har mottatt NBFs utmerkelse gullrotte. Så ingen hvem som helst som i bak for øyeblikket. Svinger ned igjen, så det at dette her gikk ikke. Du kommer til å gjøre et nytt forsøk, Ketil Jonsson med Kermination. Touchet som gikk bort med bakhullet, det ble litt bakhullet i poengene. Og
mens vi venter på å få blazing car, kan det ha skjedd noe med Rodeo? Stopper bilen på blazing. Og så en av de som kjemper absolutt i toppen. Der tar man slutt. Så blir han stående. Spørsmålet om han vil gjøre et nytt forsøk, for dette her går, går ikke over kanten. Der får han rødt lag på sitt andre rygg. Det en tydelig idé som han gjør. Ja, det Vi har sett det hele dag. Lang kontinuerlig belastning, så er det slutt. Da mister de kreftene. Det var det de sleit med i hele går. Så vi håper at de finner. Kjempevenning på!
Så langt, så løft på det samme.